Han starter opp. Nå må vi gå nærmere for å se slamkryperne. Sitter en i venn høyre hjørne. Der borte, der på stenene. Ned på bånd der ser du også. Hva er det med? Jeg vet ikke hvor du mente. Står det ene i den der? Der. Så nærme deg. Jeg kan ikke gå nærme. Nei, jeg klarte han filmer. Jeg kan ikke flette meg frem eller tilbake. Nei, det er bra. Hva finner du til da? Fjellfinn.